No vaikka nuo kolme tukkaa on plukka yhtä minä. Juuri on sokt speciellt till ungdomens stoppavilja, kreativitet och ävna till nytänkning för att finna årets Askelad. Att det finns ungdom i bygden Norge som har dessa egenskaper och tror på att det är möjligt och möjligt är årets vinnare ett gott bevis på. Vinnarna är två entusiastiska ungdomar som valt att utnyttja gavens resurser i kombination med utdans. I loven är aktivitet för både två och fyrbante. Men skjuddene strekker seg over ruta på båsen, går bontrimmen for fullt på lemmen over. Juryens avgjørelse var enstemmig, og vinnerne av Askeladdprisen 2011 er Stallsporten ved Jon Arne Kjøglum og Hilde Kullo. Sammen er de Askeladder for hele bygda og verdige vinnere av prisen. Gratulerar så mycket. Då är det en liten sång. Så Lankeret ska få lov att uppföra sång. Det är ett beskedent belöp i den stora sammanhanget då. Men det är i alla fall en påskyndelse för initiativet och den jobben du gör. Lycka till dig där. Det är 30 000 kronor. Kan vi ta med lite något? Vi må få lov til å si takk. Det her med ståpåvilje er jo et av kriteriene. Når man må arbeide 150% for å produsere melk, og hodebur i landet må arbeide utenom gården for å ha råd til å produsere melk. Da er det noen tider som går med den kjærlingen. Det er familien bruker den norske melk. Jeg har lyst til å bare gratulere prisvinnerne fra Høylandet. De er fantastiske at ungdommer som de starter på å utvikle nye tjenester i tilknytning til den tradisjonelle driften. Det er sånne ungdommer vi vil ha, det sånn det må skje videre hvis vi skal utvikle bygda, hvis vi skal utvikle landbruket. Så gratulerer alt til dem. Kjempeartig. Kjempeartig. Kjempeinspirasjon. Ja, og vi får vel lyst til å holde på enda mer. Og det er så artig at vi blir lagt merke til utenom Høylandet også. Det er veldig artig. Ja. Stallsporten kom jo til som en vill idé, som det mest annet på Høylandet. Der jeg tenkte på å utnytte bygningsmassen litt mer på gården enn det som ble brukt. Og tanken om treningssenter eller treningsrom kom fort, men la det fort på is, da var det viktigere å drive med melk og kjøtt. Men så kom Hilde inn i bildet, og da ble det litt mer fres i saken, så kan jo du, Hilde, si litt mer om det som skjedde videre. Ja, Jørne hadde jo utarbeidet en sånn forretningsplan, veldig fin en, så skulle jeg begynne å lese litt på den, og så fant jeg ut, her er jo bra, her er dritbra. Og så skrev jeg litt mer på den, og så ba vi Kårkallen om å begynne å bygge noe for oss. Og han visste ikke helt hva han begynte på med. Så han laget først ett rom, og så laget han ett til, og så laget han enda ett. Ja. Tusen takk til Kårkall. Og så begynte vi å kjøpe inn utstyr og laget hjemmeside. Og ja, det gikk egentlig ganske fort. Ja. Nå driver vi med spinning og styrketrening i gruppetrening. Og selv da, årsmedlemskap og helvår målmålsmedlemskap, der de får komme og trene akkurat når de vil, mellom 6 og 10. Ja, hver dag, åpent, hele tiden. Folk er stein tolått, de kommer hele tiden og trener, og veldig ivrig. Og det er velsignelse å få arbeid på en sånn plass med så mye positive folk. Også i bontrimmen. Bontrimmen, ja. Klokka 11 hver fredag. Så kommer bønderen, uansett om det er våron eller fjøstid, jeg vet ikke helt hva de holder på med. Men de kommer, og så sykler vi litt, trener kondisjon, og så trener vi forebyggende styrketrening i forhold til belastningsskala, og så flirer vi mye, og så drikker vi kaffe. Drikker vi ølkaffe klokka 12. Viktig. Sosialt og fint.
fredagen tror jeg vi må ta en vokofuri. Laget vokofuri og ta en skuffka. Feire prisen.